Du må passe deg i det. Kler deg godt i dette været, Camus. Det er lett å bli forkjølet. Ja, men jeg er veldig kaldt ute nå. Hæ? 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 Nei, tøft! Går blitsen opp når du nyser? Hva? Hva mener du? Blitsen, den du har på toppen. Nei, bare med lyser. Jeg vet ikke hva det er for noe. Men, jo, det er sånn som du gjør at du kan ta bilder når det er mye mørkere. Så kan jo du sette på andre blitser og gå på toppen. Du har jo sånn sko som du kan sette på større blitser. Så får du enda bedre bilder når det er mørkt ute. Sånn så kan du sette på den her. Ser du den? Ah, takk! Oi, prosit! Det var kjempekult! Ser du? Wow! Ja. Ka-ching, ka-ching! Rolig nå! Rolig nå! Hæ? Kom igjen da! Det var kjempegøy! Se da! Se da! Ja, men du blender oss jo helt! Nei, nå tar vi på deg luen her! Sånn! Du bare ser der kledestreper! Ja, sånn er det! Skal hevne meg!